Det er tredje gangen vi flytter med Trema. Og nå er vi her, Trondheimsjorden der. Vi er på Fosen, og vi har flyttet opp fra grensen mot Sverige, fra Sponvika. Og det er vi klart å gjøre da med pakking og flytting. Og nå, å flytte inn her, har vi klart på tre dager. Og vi er superfornøyde. Og vi takker Andrea, og vi takker Marion for enda en superjobb nå for tredje gang. Så det kan anbefales høyt.